Gode landsmøte, politiberedskapen og responstida i politiet den har blitt dårligere med regjeringen Erna Solberg sin politireform. Politiet er sentralisert, og Telemark er et av de eksemplene som lider under det. Brannsjefen i Vinje, som har holdt på med beredskap og redde liv og verdier i de siste 25 årene, han er tydelig på siste tids forverring. Brannvesenet må gjøre stadig flere politioppgaver, som resulterer i at brannfolk må holde tilskuere unna skadested og dirigere trafikk i stedet for å redde mennesker ut av sammenpressede biler og drive brannslukking og redning. Et eksempel på det er hotellbrannen på Rauland i fjor, der skadestedsledende politi var på plass 1 time og 10 minutter etter at melding om hotellbrann gikk til alarmsentralen. I distriktet så lever vi nå med en responstid på kveld, natt, helg på 1 til 2 timer, ofte over 2 timer. Regjeringen Erna Solberg har lagt opp til at politiet skal gjøre telefonpågripelser. Målet om 2 politifolk per 1000 innbyggere har liten verdi når de 2 politifolka er 2 timer kjøring unna de 1000 innbyggerne. Politidistriktene har blitt så store at en slik bemanningsnorm alene har liten verdi. Responstidsmål på at 90% av befolkningen skal nås innen så og så lang tid, er av liten interesse når 10% av befolkningen bor slik at enorme deler av Norge ikke faller innunder kravet om responstid. Det blir bare et nyliberalistisk måltall til et skjema. Det er 2 løsninger på dette. Mer politi på hjul på kveld, natt og helg med god flåtestyring eller innføring av beredskapsvakt for politiet som kan rykke ut hjemmefra. God landsmøte. Dette er et godt program, og det sier legg ned politidirektoratet og legg ned regjeringen Erna Solberg sin politipolitikk. Takk for oppmerksomheten.